Ja, hvordan synes du at det gikk i dag her med deg? Jeg synes det gikk veldig bra. Jeg kom nå med to hester på andre plass, begge to. Mm. Det gikk veldig bra, fem gang og fire gang. Mm. Hva er grunnen til at du satser på Islands hest? Nei, det er noe veldig artig å holde på med hest. Og Islands hesten har nå litt flere ganger til enn andre raser. Og det er noen tølte som er noe veldig imponert, og så er passet, som er noe helt fantastisk at hesten klarer, at man klarer å ri pass på en hest. Ja. Hvor lenge har du holdt på med dette her? Nei, jeg har holdt på siden jeg var bare en guttunge. Akkurat. 12-13. Trener du mye? Ja, jeg driver med å trene hester, og så har jeg holdt på med skoing. Okay. Hest og trene hester og vise hester. Og... Hvilken klasse var det du var med i dag? Nå var jeg med i fire gang. Og så var jeg med en hest i fem gang. Ok. Mm. Hvilken betydning tror du det har for kommunen her at de har en sånn flott hall som dette å holde på i? Det er stor fortjening for oss. Vi kan holde på mer med hester. Vi kan komme hit inn og trene her. Dårlig vær ute, og så kan vi holde sånn konkurranse som vi har ikke haft mulighet før. Mm. Og det gjør oss rytterne flinkere. Og... Skal du være med på neste vintercup? Ja. Er det slik at det er sammenlagt resultatet til slutt som teller mest, eller? Det er det. Det er cup som jeg kan vinne. Hvordan ligger du an nå da? Jeg tror jeg ligger veldig godt. Sist det var cup, eller sist det var konkurranse her, da var jeg på andre plass. Mm-hmm. Tredje plass, tror jeg. Okay. Og så er jeg med to hester nå på andre plass på begge. Yeah, this is it.
Men vet du hva det haster nedskritt? For det har blitt over bladet. På fjerde plass kom Sissel Elliksæter med 5,89. Og Baldur, han vann med 6,0.